pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og dagens episode har vi kalt Språkmodellene ramler inn. Her sitter Magnus Nord og har som vanlig med seg Odin Øsen. Og Odin, jeg må vel innrømme at du litt bedre enn meg på å prøve ut nye språkmodeller. Jeg har på en måte kjørt meg litt fast i ChatGPT-4. Jeg liksom får så gode svar der, så jeg har ikke vært ute i verden og prøvd så mye annet. Men nå skjer det utrolig mye spennende ting, og dagens episodene har vi egentlig tenkt å omhandle alle disse andre språkmodellene som nå begynner å bli ganske gode. Ja, altså, det jo ikke til stikker den stolen at når ChatGPT kom, at OpenAI slapp sine nye modeller, så var det jo det som tok fokus, og jeg liker jo selvfølgelig å ta utgangspunkt i det jeg jobber mest med, som er KI Randebergskolen. Og det gjorde jo vi også. Altså, når vi slapp vår løsning, så var jo den basert på GPT-3.5 Turbo og GPT-4. Og vi snakker kanskje litt lite om at allerede i februar 2023 så slapp jo Meta, altså de som i Facebook, de slapp en åpen, etter hvert, språkmodell som heter Llama. Og som da, siden han ble åpen, gjorde at andre tok fatt i han, og to uker etterpå så kom vel Vicuna, tror jeg, og så kom en T-A-U-G, det nå har jeg glemt litt navn på dem, men det er det samme. Men poenget at disse fri kilder, altså åpen programvare, de lever litt sånn sitt eget liv. Og etter en måned så var det modeller som var gratis tilgjengelige for alle, som var nesten like gode som ChatGPT-3.5. Nesten. Jeg husker jo at jeg tenkte at Google skal komme på banen tidlig her, og i denne prosessen så har Google skrøt veldig mye av at de kommer med forskjellige KI-modeller og så videre. Og så husker jeg fremdeles på kroppen den utrolige skuffelsen jeg hadde første gangen jeg brukte Bard. Ja. For det var ikke i nærheten av det jeg fikk ut av ChatGPT, og så har jeg liksom brent barn skyr ilden, så har jeg ikke vært så mye og luktet på dette her så lenger, men du har vært det, og nå er det en ny motor inne i Google også. Ja, men det er en ny motor, men det er derfor jeg har lyst til å trekke liksom den historien frem at nå i løpet av 2023 så har det på en måte vokst frem en hel skog av språkmodeller, noen kommersielle og noen frie. Og i denne skogen så er jo da nå flere som er bedre enn ChatGPT-3.5, og så er det noen som begynner å utfordre 4, og sist i forrige uke så kom det en helt ny kommersiell språkmodell som jeg sier så være bedre enn GPT-4. Og Google var jo en av de første som jo sånn sett kom på banen og sa vi har en ny språkmodell og litt sånne ting, skrøyd veldig av det, og folk ble for så vidt skuffet, for han var ikke så god som på en måte ryktene skulle til seg. De har i etterkant kommet med en ny som kalles Gemini, versjon 1 Pro og versjon 1.5 Pro, som nok er bedre, veldig mye bedre enn GPT-3.5, men kanskje ikke så god som GPT-4, men som har andre kvaliteter som gjør han veldig aktuell i bruk. Den tredje, eller noe, jeg kan ta et par andre, der har også kommet en ny tjeneste fra et firma som heter Anthropic. De har tidligere lagt Claude 1 og 2, men nå har Claude versjon 3 kommet. Og den kommer i tre utgaver, en liten, en middels og en stor. Og den store utgaven som heter Opus, den sies av Anthropic selv, naturlig nok, at det er bedre enn ChatGPT-4. Og så har de en middelsutgave som heter Sonnet, den sier de skal være sånn røftelig like god, og så kommer det en billigutgave som heter Haiku, som skal være bedre enn GPT-3.5. Har det ikke vært sånn, Odin, at Claude ikke har vært tilgjengelig som tjeneste for oss i Europa? Nei, altså selve prateroboten Claude er ikke tilgjengelig enda. Men Claude API er tilgjengelig for oss. Sånn at jeg på KI Randebergskolen, jeg har satt opp nå at vi har tilgjengelig
OpenAI, vi har tilgjengelig Google, vi har tilgjengelig Claude, og tre, og vi har også tilgjengelig den fjerde aktøren som har gjort seg bemerket. Det et fransk firma som heter Mistral, som har sluppet noen åpne modeller, en som heter Mistral, ikke så veldig originalt, men også en som heter Mixtral, som en litt spesiell modell som skal ytterligne måten GPT-4 jobber på. Og de har også satt opp kommersielle tjenester som gjør at du kan også få et API som du kan koble opp til dette. Og det, ja, vi er to nerder som snakker sammen her. Det er noen der ute som ikke skjønner dette ordet API. Kan du forklare hva det er for noe? Kort fortalt, en API, det er et grensesnitt som gjør at vi har lov til å ha programmer som vi lager selv, som kan snakke med tjenestene til disse ulike firmaene. Sånn at når OpenAI har et API inn mot GPT-tjenestene sine, så betyr det at vi i Randaberg-skolen, vi kan lage et program som benytter seg av OpenAI sine tjenester via dette API-et. Som gjør at vi lager vår egen program, og så spør vi bare OpenAI, kan dere hjelpe oss med akkurat den delen der, sende det inn til de, og så lager de svaret som vi får tilbake igjen som svar. Og dette har Google for sine tjenester, dette har Anthropic for sine tjenester, og det har også Mistral for sine tjenester. Så jeg skal prøve å dra det enda litt lengre ned, da, så er det på en måte at du, Odin, du lager brukergrensesnittet som brukeren ser, ja. Mens du kobler opp til motoren i bilen din opp mot disse tjenestene. Ja, så jeg leier en fjernmotor. Ja. Hvis du kan si det sånn. Som gjør jobben for meg, så jeg slipper å ha min egen serverpark som gjør jobben, rett og slett. Så bruker jeg denne API-programmeringsspråket eller grensesnittet til å snakke med disse ulike tjenestene. Så det foregår liksom noe inni motoren, som du sier. Og det som er litt sånn verdt å jobbe med, det er jo at OpenAI har jo sine begrensninger. Altså, vi må jo betale dem. Det er amerikansk kulturelt betinget veldig mye av det. Og det betyr jo at når det kommer andre tilbud, så mener jeg at vi bør ut og teste disse tilbudene for å se om er de mer tilpasset våre behov? Altså, er de billigere? Det kan være en viktig ting i skolen. Er de bedre i forhold til norsk kultur sin kontekst? Og så svarer de på spørsmål på en måte som er mer i samforstått med sånn som vi ønsker at en språkmodell skal svare på spørsmål, for der vil det være store forskjeller mellom de. Og så er det den siste også da, bør vi leie av store firma, eller bør vi sette i gang dette selv, og lage vår egen språkmodell som gjør akkurat det vi ønsker at den skal gjøre, for å være uavhengig av disse store aktørene. Og der har jo vi da, i KI Randaberg skole, vi har satt opp en egen side der vi driver og tester litt sånne ting. Og som jo gjør da at de jeg snakker med, de kan få lov til å gå inn der, og så kan de få prøve ut hvordan er Mixtral og Mistral, hvordan svarer Google sin åpne modell, som heter Gemma, og så har jeg også lagt opp Claude sin Sonnet, altså den nest beste. Den kan folk også få lov til å teste litt ut hvordan fungerer. Og der har jeg jo gjort en del erfaringer om tilgjengelighet og hvordan jeg synes de svarer, og som er litt kjekt å få litt sånn input på fra andre. Og da er det jo sånn at det er jo mulig å kontakte deg for å få tilgang, Odin, på dette her, men vi bør jo også nevne at tjenesten Perplexity, som finnes i en gratis og en betalingstjeneste, den har en litt sånn kul funksjon at du har ett brukergrensesnitt som er der du stiller spørsmålet, men du kan bytte ut motoren i bilen din, du kan ta ChatGPT-4, eller du kan bytte den ut med Claude, eller putte inn Mistral og litt sånn forskjellige. Så der, den tjenesten har en funksjonalitet. Hvis du går på dette tannhjulet, så kan du bestemme hvilken språkmodell som genererer svaret ditt, da. Ja, og der, jeg har lyst til å løfte frem enda en tjeneste som kan, altså, det er en som heter openrouter.ai. Og der får du tilgang til rubbel og bit av tilgjengelige både kommersielle språkmodeller og åpne språkmodeller. Og der må du putte inn, hvis du, noe er det gratis,
Men noen må du putte på litt penger på forhånd, og da kan du benytte deg av alle disse tjenestene som denne tjenesten har, og du kan teste de side om side og litt sånne ting også se. Og min erfaring så langt jo at OpenAI har enda en del fortrinn. Det må jeg ærlig si. De har en veldig billig tjeneste i GPT-3.5 som støtter ufattelig mange språk, og som stort sett svarer sånn som vi forventer at han burde svare i en norsk kulturkontekst. Han har en svaghet, men den har alle store språkmodeller. Det at hvis du blir særnorsk, eller ting for en sånn, innenfor norsk kultur, og et godt eksempel er norske forfattere, da begynner han å kunne fabulere lett. Men det gjelder både små modeller og det gjelder store modeller. Det som de store modellene allikevel gjør bedre, har det vist seg, det er spesielt i forhold til norsk språk, altså bokmål nynorsk. De små modellene, og gjerne disse gratismodellene, de er dårlige der. Jeg er veldig spent på hva dette Nord-LLM-prosjektet som skal integreres i noen av de små modellene, som er frie til fritt tilgjengelig. Jeg er veldig spent på hva type kvalitet det kommer til å ha når den jobben er gjort. Så det ryktes vel at det skal kanskje være en gang i midten av april. Nå er det en test ute, men den er ikke dugende til å bruke i skole. Det er mer en teknisk test. Og det blir veldig spennende. Akkurat nå har jeg tenkt at Anthropic skriver veldig bra norsk. Den skriver også veldig godt ut fra norsk kulturkontekst. Er rolig litt med norske forfattere den også. Og han tenderer til å være bedre enn GPT-4 på det meste. Og litt sånn kulturelt. Men han snakker ikke så mange språk som OpenAI gjør. Og dette er et eksempel, altså, og i norsk skolekontekst så kan vi jo være avhengig av at han kan Tigrinja. Hadde jo vært veldig greit hvis du er et voksenopplæringssenter eller driver et produksjonsprogram og sånne ting, der du har folk som skriver Tigrinja. Der sier Anthropic lett litt sånn, nei, det er ikke et språk jeg kan særlig godt. Mens OpenAI kan det. Og det er jo igjen sånne kvaliteter som vi må sjekke ut om man har. Men fordelen med å ha flere språkmodeller du kan leke deg med og prøve ut og sette inn i et system, det er jo at du kan velge den språkmodellen som passer din løsning best. Og det tenker jeg også er noe som jeg var flink å løfte litt mer frem, at hvis jeg trenger en språkmodell som skal fungere godt i en norsk kulturkontekst, og der det er stort sett viktig at han er flink på bokmål og nynorsk, så kanskje gjør Anthropic sine språkmodeller en bedre jobb enn OpenAI sine språkmodeller. Men jeg vil kanskje trenge helt andre språkmodeller igjen. Jeg vil kanskje ha lyst på den franske Mistral-modellen, hvis jeg vil ha en som er litt, ok, nå skal jeg si noe litt sånn risky, ikke en som er så snerpete. Jeg har ofte sagt at når jeg sammenligner disse store kommersielt tilgjengelige, Google sin er litt snerpete. Google sin språkmodeller har en sånn lei tendens, mener jeg, til ikke ha lyst til å skrive om ting. Altså, han blir veldig fort til sånn, dette har jeg ikke lyst til å ta i. OpenAI er bedre, Anthropic er enda bedre, Mistral kan kanskje ta litt godt i. Så er det... Og din Mistral, den har du snakket om tidligere, det er den franske modellen da. Men ja. Var det ikke sånn at den ikke var så godt på den norske konteksten? Altså, jo, han er ikke så god på norsk språk. De små modellene er ikke det. Den store modellen som Mistral har er bedre, men de har liksom ikke trent den spesifikt på norsk. Så det betyr at for eksempel Anthropic og OpenAI ser ut til å være bedre, og Google ser også ut til å være bedre. Men jeg skal innrømme, jeg har ikke testet den store modellen til Mistral godt nok til at jeg har lyst til å være skråsikker på sånne ting. Men det er derfor jeg sier det er litt viktig at vi får dette ut, og at de modellene som vi blir tilbudt i skole, de tjenestene vi blir tilbudt i norsk skole, og gir oss muligheten til å kanskje kunne velge ulike språkmodeller, for å kunne tilpasse oss dette alltid til de behovene vi har, og som jo du for så vidt nevnte i forhold til Perplexity. Det er jo nesten en pedagogisk idé å kunne variere språkmodellen for å la studenter og elever og lærere erfare hvordan de gir ulike svar.
akkurat som vi sier til studenten at man skal ha flere kilder på en sak, så vil det være en naturlig arbeidsprosess, tenker jeg, å få ulike språkmodeller til å generere svaret og vurdere kvaliteten I forskjellen på disse. Mm. Så det som jeg sagt, jeg har rullet ut nå, det at nå kan jeg teste Mixtral, Mistral, Gemini, Gemma, og så har jeg hevet en Claude, og så har jeg også latt denne Llama 2, som det heter nå, til Meta, den har jeg også tilgang til. Den har vist seg at den, selv om den veldig viktig og sentral I bånd av hele dette markedet med frie modeller, så de andre som bygger på Llama 2-modellen bedre enn Llama 2. Så på en måte jeg har en Llama 2-modell liksom ikke ute I produksjonen hos meg enda. Men jeg tester en del av de andre, og jeg kommer nok til å sette de andre ut i produksjon ovenfor elevene etter hvert som de blir bedre tilgjengelige, og jeg blir mer tryggere på hvordan de virker. I denne podcasten så det jo både video for de som ser den på YouTube og lyd for de som ser den på podcastplattformene. Kunne ikke du dele litt skjermod din og være god til å fortelle våre lyttere som bare hører lyd hvordan dette testmiljøet ditt på Randabergskolen faktisk ser og oppfører det her, hvordan du har laget og hva du har tenkt? Ja, altså nå dere som ser video, dere ser nå testsiden min. Vet du bare, test av nye språkmodeller. Og jeg skriver veldig at dette en test, og at de ikke snakker godt norsk. Men de gode på engelsk, tysk, fransk, spansk og italiensk, altså disse klassiske europeiske språkene egentlig. Og da den første som en har, der står det at den heter Mixtral 8x7b, som en frispråkmodell, og som bedre enn ChatGPT-3-5, bortsett fra at han snakker ikke norsk. Og da den sånn at, hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Og der kan vi skrive inn... Tell me about Ivar Aasen, som en av mine hester, på hvor flinke de egentlig til å kunne noe. Og da får jeg for så vidt en korrekt tekst om Ivar Aasen på engelsk. Hvis jeg ber han om å skrive denne teksten på bokmål eller på nynorsk, så går det rimelig galt, rimelig fort. Så det ikke vitsig, men her det I hvert fall da en mulighet til å teste det. Og på akkurat samme siden, bare for å samle de ned litt, så har jeg da det som kalles Mistral 7, som en liten modell, og som du I prinsippet kan kjøre på en hva slags som helst bærbar PC, sånn I prinsippet. Og så har jeg Gemma 7, som den åpne, frie modellen til Google. Og den har jeg skrevet at den kan konfabulere, den gjør det lett. Så der... Hvis du spør om hvem Ivar Aasen der, så blir han som regel eller en IT-professor på Universitetet I Oslo som har funnet opp veldig viktige ting. Så, og hvor han har det ifra? Jeg håper det en eller annen som heter Ivar I det begynste på Universitetet I Oslo som en viktig person. Konfabulere, kan du forklare det ordet, Odin? Konfabulere, jeg pleier å si det I stedet for å hallucinere, fordi at Når han sier at språkmodeller hallucinerer, så det på en måte at det noe galt inn I hodet til noen. Hallucinering jo en feil. Men jeg liker bedre ordet konfabulere, som også en medisinsk tilstand for all del. Men det betyr rett og slett at det en person som prater uten å være klar over om det han snakker om stemmer med virkeligheten eller ikke. Altså, om det stemmer med virkeligheten eller ikke, betyr ingenting. Personen prøver ikke å lyge, prøver ikke å tulle, prøver ingenting. Men den personen bare sier noe. Og det jo egentlig den språkmodellen egentlig gjør. Den bare kon medfabulerer, som betyr å prate. Den medprater med utifra den ledeteksten du har gitt den. Så når jeg nå skriver inn «Tell me about Ivar Aasen» til Gemma, så vil vi få en helt feil tekst. Der det står at denne en stor person innenfor utviklingen av programvare, og kjent for veldig mye, og du får til med opp et eget nettside og Twitter-konto og litt sånne ting. Du kan til og med sende mail til Ivar Aasen her selv. Ja, så, ja, det spennende. Ja, så denne, og det det som konfabulering. Språkmodellen vet ikke om det han skriver nå stemmer med virkeligheten eller ikke. Den har bare skrevet noe som den oppfatter som naturlig å skrive, når jeg skriver «Tell me about Ivar Aasen». Og da betyr det jo bare at den ikke trent godt nok på norsk kulturstoff.
som et eksempel. Og det jo det som viktig med å få testet ut ting. Og så helt nederst på siden, så har jeg Claude 3 Sonnet tilgjengelig. Det en betalt tjeneste, så jeg skriver til folk som har tilgjengelig til å si at den kommer til å gå tom en gang, og da slutter den å virke. Men har litt å gå på. Og så har jeg en sånn helt egen liten test fra Anthropic. Fordi Anthropic, de som lager Claude, har lagt en metaprompter. Altså minne litt om det som vi hadde i podcasten her forleden om The Model Prompt. Altså det en prompt, en ledetekst, som hjelper deg med å lage ledetekster. Og Anthropic har lagt en ufattelig bra sånn en ledetekst, som hjelper deg med å lage ledetekster. Den sies og skal virke best på Anthropic sine systemer, men den virker veldig godt på ChatGPT sine tjenester, eller andre språkmodell sine tjenester. Og er det en ledetekst vi kan dele med oss, Odin? Ja, jeg kan gjøre enda bedre. Vi kan dele nettsider der han står, for dette er jo ikke noe hemmelig. For Anthropic-folket, og nå blir det litt urettferdig for dere som hører på det, men vi skal passe på at disse lenkene selvfølgelig, som vi snakker om nå, kommer til å stå i teksten til podcasten. De har lagt en egen nettside der de forklarer i detalj hvordan du lager gode ledetekster. Og de har det med eksempler, og de har med utdypende tekster, og hvorfor dette en lur måte å lage ledeteksten på. Og inni denne så står det også på skjermen nå, det at de har en helper metaprompt, det er prompt. Og der får dere tilgang til hele teksten, og dere får egentlig tilgang til et helt system om hvordan dere kan lage gode ledetekster, eller bruke denne tekst, ledeteksten til å lage gode ledetekster. Det er en lang ledetekst. Det er en lang systemprompt som lager da ledetekster for deg. Så denne åpenheten som Claude, eller Anthropic har i forhold til Claude, den setter jeg veldig pris på, og jeg tenker at det er en veldig sånn transparent måte å tenke på. De har også offentliggjort systemledeteksten sin, som Anthropic bruker. Den finner dere ikke på nettsiden her, men den er tilgjengeliggjort på Twitter, og der en av forskerne til Anthropic forklarer hvorfor de lagde systemledeteksten sånn som de har lagt den. Den lenken kan vi også legge inn i beskrivelsen her til podcasten. Spennende. Vi får alle sammen gå ut og prøve. Vi legger en del med bioen til dagens episode, slik at du kan gå ut og teste litt selv. Og som Odin har delvis invitert til, for dere som kjenner den litt, så kan dere kontakte den, og så kan dere få tilgang til noe av de API-ene eller brukergrensesnittene han har i sitt testmiljø på Randaberg-skolen. Jeg tror vi sier tusen takk, Odin, for at du opplyste oss om at det finnes andre språkmodeller der ute som begynner å bli veldig gode, og at det ikke bare er ChatGPT som er dagens løsning på språkmodeller for norsk skole.